Da skal vi se litt på hvordan vi kan løse ulikheter grafisk. Og jeg velger å bruke da GeoGebra når jeg skal gjøre dette. Husk at grafisk betyr at man bruker enten tegner grafer for hånd, eller kan bruke et digitalt verktøy som GeoGebra. Nå bruker jeg samme ulikheten som vi så på i forrige videofilm i forhold til å løse ulikheter ved hjelp av fortegnskjema. Og da har vi minus 6 igjen, pluss 6, pluss 6, som skal være større enn eller lik 0. Da åpner jeg først opp GeoGebra. Og nede i skriveinnfeltet så skriver jeg inn uttrykket mitt. Minus x i an pluss x pluss 6. Og så skriver jeg bare enter. Da ser jeg at det her får opp en funksjon som jeg i GeoGebra har kalt for f av x. Og jeg har fått tegnet det vi kaller en parabel. Husk at når vi har andregradsuttrykk, og vi tegner grafene av de, så blir de parabler. Denne parabel, ser vi, har et toppunkt. Han har en maksimal verdi her. Stiger herifra, og så synker han igjen. Noen parabler har bunnpunkt, at de går motsatt vei. Og det handler om hva fortegnet er på denne a-en som står foran x i an. Men det skal vi se på senere i forhold til det. Dette her er altså en annen grads ulikhet som vi skal løse. Og det vi skal se på i forhold til er hvor tid er større enn eller lik 0. I tilfellet der, så når det er lik 0, så betyr det hvor tid denne funksjonen er lik 0. Så da skal vi finne nullpunktene til denne funksjonen. Og nullpunktene til funksjonen er der som funksjonen skjærer x-aksen. Og da kan vi bruke skjæringspunkt, trykke først på funksjonen, og deretter på x-aksen, og så får vi opp. Og vi ser det akkurat de samme verdiene som vi fant når vi løste andregradsligningen. Hvis man nå hadde glemt hvordan det var med å bruke dette med skjæringspunkt, så finnes det også en kommando. Da kan man gå ned i skrivefeltet, begynne å skrive nullpunkt. Så ser vi at vi får opp her en liste. Og der vi skal finne nullpunkt i enten noen intervaller eller få et helt polynom. Nå velger jeg den som der står nullpunkt polynom, og polynomet mitt her, poly betyr flere, nom betyr tall, det betyr bare at vi har flere ledd bort gjennom at vi har et annengradsledd, et førstegradsledd, eller bare et førstegradsledd og et konstantledd, litt forskjellig, men det er ulike polynomer. Når vi har et annengradsledd, så er dette et annengradspolynom. Vi ser at denne har fått navnet f, så her nede, når du da skal bytte ut der som står polynom, så skriver jeg bare f, trykker enter, og så ser jeg at jeg får ut de samme to punktene. Og da ser vi at det er ved x lik minus 2 og x lik 3 at vi finner skjæringen. Så ser vi at i forhold til at ulikheten vi skulle ha at skulle være større enn eller lik 0, så ser vi at denne grafen ligger over x-aksen, når den ligger mellom de to skjæringspunktene, og da finner vi akkurat som vi fant ved fortegnskjema, at den løsningen er når x er fra og med minus 2 til og med 3. Og på den måten kan vi da bruke GeoGebra til å løse denne type ulikheter.